Hei alle sammen, velkommen til kapittel og bokmerke, som kapittel litteraturfestival for barn og unge. Det dere. Så glad for å ha alle dere her. Og så jeg veldig glad for å ha med meg noen her oppe på scenen. Her har jeg forfatter, Agnar Lihus, som har skrevet Slott tilbake her. Og så har jeg også med meg tre som skal bokbade, Agnar. Og det Nora Lundstrøm Eiken, Mathias Karlsson og Birk Vareng, som kommer fra 6. trinn på Hafrsfjord skole. Så dere kan klappe for de, ønsker de velkommen. Velkommen til Bokbad med klasse 6B fra Hafrsfjord skole. Dette forfatteren Agnar Lihus, som har skrevet bok og slottet. Boka vant lesekonkurransen årets bok 2021 for barnetrinnet i Stavanger-kategorien 5.-7. trinn. Og vi var vinneren i denne kategorien. Vi har lest boken i klassen, og alle har vært med å lage en del spørsmål som jeg har lyst til å stille deg om denne boka, og om hvordan det å være forfatter. Jeg heter Birk. I midten sitter Mathias, og ytterst sitter Nora. Kort fortalt handler slottet om Thor og vennene hans, Ali og Line. De skal ta hevn på Tommy, fordi han ikke har invitert dem til bostadsselskapet på luksushotellet som faren eier. Det heter slottet. Denne hevnaksjonen blir veldig spennende og full av dramatikk. Thor filmer når Ali og Line tyvbader i svømmebassenget. Når han ser på filmen etterpå, ser han at det har kommet en jente på filmen som står i et vindu. Hun ser ikke ut som en vanlig hotellgjest. Thor lurer på hvem hun og hvorfor hun der. Det jeg i hvert fall sikker på at det ikke er mye mystiske ting på slottet, og Thor må bare finne ut hva som skjer. Agnar Lihus, kan du fortelle oss litt om deg selv, og hvor du kommer fra, og hvor du bor? Ja, for det første så vil jeg bare si at det var utrolig morsomt at den boka vant den prisen, da, så det må jeg bare gi en liten applaus til dere for. Fordi jeg har ikke vunnet en sånn pris før, jeg, faktisk, så jeg ble veldig glad. Så det må jeg si var hyggelig, og så var det morsomt å komme og møte dere. Da. Men jeg bor i Moss, ikke så langt fra Oslo, og der har jeg også vokst opp. Jeg har skrevet mange bøker, men jeg har skrevet mest bøker for voksne. Jeg har skrevet 3 bøker for barn, eller barn og ungdom, da. Jeg har skrevet en roman for ungdommer på ungdomsskolen, og så har jeg skrevet en barnebok for litt mindre barn, og så har jeg skrevet Slottet, som for deres aldersgruppe, da. Så jeg holdt på å skrive bøker i nesten 20 år. Og så jeg også lærer. Hva inspirerte du til å bli for... Hva inspirerte deg til å bli forfatter? Det som inspirerte meg til å bli forfatter, det var faktisk ikke at jeg leste bøkene jeg var liten, sånn som veldig mange forfattere har hatt det. Men det jeg gjorde da jeg var liten, det var at jeg spilte gitar. Og spille musikk, det høres kanskje ikke så veldig likt ut som å skrive, men det er egentlig ganske likt. Fordi når du spiller musikk, så kommer du inn i en slags flyt, og du driver liksom med i musikken, ikke sant? Dere vet hvordan det å høre på en sang, dere blir liksom bare drevet med, og sånn det litt å skrive også. Hvis du klarer å konsentrere deg helt, så tenker du ikke så mye, du bare gjør det. Så jeg drev med musikk helt frem til jeg var over 20 år. Jeg gikk på musikkhøyskolen og skulle bli musiker, men så slutta jeg med det, og da begynte jeg å skrive, og da traff jeg faktisk en fyr på det store biblioteket i Oslo, hvor jeg jobbet da, som heter Deichmann. Det akkurat som det her biblioteket, på en måte, et svært bibliotek. Og han var så opptatt av å lese bøker, at han leste bøker mens han gikk til jobben. Da han holdt på å bli overkjørt. Men han fikk meg da overtalt til å begynne å lese bøker, og sånn ble jeg etter hvert forfatter. Hva inspirerte deg til å skrive Slottet? Ja, det spørsmålet håpet jeg at jeg skulle få, faktisk, fordi jeg har nemlig laget noen bilder her sånn, og det som inspirerte meg, dere ser det omslaget der sånn,
Det som inspirerte meg til å lage en fortelling på det stedet, var dette stedet her. Ser dere at det er ganske likt? Det er et hotell som heter Refsnes Gods, som ligger rett ved der hvor mine besteforeldre bodde. Og hvor vi faktisk hadde en sånn bursdag som er i boka, som heter 70-årslaget til bestemora til Thor, ikke sant? Det opplevde jeg der faktisk en gang. Og da vi var små, så var det om å gjøre for de tøffeste gutta på barneskolen å snike seg inn i badebassenget som lå på yttersida der borte, og stjæle grønne badeballer. Så hvis du hadde en pose med grønne badeballer, så var du den tøffeste på skolen. Og det ble litt sånn mystisk for meg. En annen ting som skjedde med det Refsnes Gods da jeg gikk på barneskolen, og som var helt sinnssykt heftig, var at Real Madrid, dere har hørt om Real Madrid, eller? De møtte Moss fotballklubb. Og da bodde verdens største spiller, altså han her er det samme som Haaland på en måte. Han het Hugo Sanchez, og da kan du se, det der er faktisk broren til en av mine beste venner. Vi alle sto, det sto liksom unger i svære kladder og hang på gjerdene for å få så autografer av de her. Her er det en som heter Emilio Butragueño, som var spiss og skårte. Og han der spilte jeg på fotballaget sammen med, han lille gutten der. Og faren hans spilte på Moss og landslaget da. Og møtte Real Madrid, og det var veldig stort, ikke sant? Dere skjønner det. Hvis man møter spillerne fra Real Madrid, og da ble liksom det hotellet Refsnes Gods, her er treneren, ikke sant? De bor på Refsnes Gods. Da ble det veldig sånn, et slags sånn mystisk eller mytisk sted for meg. Noe som jeg kunne fylle med fortellinger, drømmer, forestillinger. Så den historien som er der, den har jeg ikke på en måte opplevd, men stedet har jeg brukt til å lage en fortelling. Er noen av karakterene i slottet inspirert fra noen i livet ditt? Egentlig ikke i så stor grad, men det som er litt hentet fra min egen barndom, det var at han jeg var bestevenn med, var sånn at han drev og mekka på alt mulig. Så vi lagde for eksempel våre egne gitarpedaler som vi lodda sammen og ordnet og styret. Så det der da de sitter på sånn verksted og lager ting, det er noe jeg opplevde da jeg var liten. Men de andre karakterene er nok mer oppdiktet. Og det var litt fordi at jeg hadde lyst til å lage en fortelling som rett og slett bare var oppdiktet. At det er litt som en film for meg på en måte. Jeg lagde boka litt som en film. Jeg tenkte sånn som man tenker om å lage en film. At det er en fortelling som på en måte har sånne spenningselementer, og at den har en retning og så videre, som er litt annerledes enn jeg har skrevet før. Hvis du skjønte hva jeg mente. Hvilken av karakterene i boka synes du ligner mest på deg selv? Ja, det er nok hovedpersonen Thor, tror jeg. Vet ikke helt hvorfor. Kanskje fordi han er litt sånn usikker og egentlig litt forsiktig. Jeg tror Thor i boka er litt tøffere enn jeg er i virkeligheten, i og med at han tør å gå inn på det hotellet mange ganger å snike seg ut om natta. Jeg turte aldri å snike meg ut om natta når jeg gikk på barneskolen, tror jeg. Eller kanskje jeg gjorde det. Vanskelig å si. Hvilken del av slottet likte du best å skrive? Jeg synes det var morsomt å skrive de spennende delene da han sniker seg inn i mørket og der det er mørkt i hagen. Jeg tror kanskje det var det mest spennende. Men det som var litt spesielt med måten jeg skrev den boka på, som jeg var litt inne på med deg, var at jeg skrev på en måte hele fortellingen først. Altså, har dere sett sånne Excel-ark, sånne tabeller som man bruker til matte og sånn? Der skrev jeg alt som skulle skje inn der, bare med en setning.
Og så når jeg skrev den etterpå, så skulle jeg bare skrive det ut som scener. Så det var litt morsomt for meg, for en gang skyld, å skrive en fortelling på den måten. Altså at du planla, det som disposisjon, ikke sant? Har dere hørt om det? Jeg pleier aldri å bruke disposisjon, så det var litt morsomt for meg å bruke disposisjon for en gang skyld. Dere merker kanskje at det en disposisjon når du leser den, at alt på en måte fører til noe annet. Hvilken del av boka var vanskeligst å skrive? Tenkte du noen gang, nei, dette klarer jeg ikke? Ja, det gjorde jeg, fordi at det som skjer når du har på en måte en sånn skjelett eller disposisjon som skal bli til en fortelling, så det ikke sånn at alt blir sånn som du tror når du begynner å skrive det. For eksempel så synes jeg det var vanskelig å få de tre vennene, Thor, Ali og Line, til å føle som ekte mennesker. Ikke sant? For det må jo føles som ekte mennesker du tror på. Så jeg måtte jobbe veldig mye med det. Og i noen versjoner av boka, før den ble ferdig, så var Line egentlig ikke så veldig hyggelig. Og det ble ikke så veldig bra egentlig, så jeg måtte jobbe masse med å finne ut hvordan skal Line være, hvordan skal Ali være. Sånne ting vanskelig når man skriver. Hvor lenge tok det deg å skrive Slottet? Jeg vil tro at det tok cirka 1,5 år. Har du skrevet andre bøker? Ja, jeg har skrevet til sammen 13 bøker. Men de fleste av de jo da for voksne, og det romaner. Jeg har faktisk akkurat gitt ut en ny bok som heter Dragen, som for voksne. Men barn tror at det en fantasy-roman. Så kanskje noen barn begynner å lese den. Er det lettest å skrive bøker for voksne eller barn? Det ikke noe som lettere enn noe annet. Fordi det du avhengig av når du skriver en bok, at den personen som leser boka tror på det som står der. Og hvis det et barn, så må du skjønne, på en måte finne ut hvordan det skal være best mulig for at det barnet tror på det. Og det det som vanskelig uansett. Så det ikke noe egentlig lettere eller vanskeligere, synes jeg i hvert fall. Hvor mange bøker har du skrevet? Ja, nei, det tror jeg 13. Hvilken av bøkene dine du mest fornøyd med, og hvorfor? Jeg veldig fornøyd med den nye boka jeg har skrevet, men det jo fordi at den akkurat har kommet ut. Men jeg håper jo alltid at den siste boka jeg har skrevet skal være den beste boka jeg har skrevet. Jeg vil jo alltid prøve å skrive bedre og bedre. Men jeg egentlig også veldig fornøyd med Slottet, fordi jeg merker at jeg har fått masse tilbakemeldinger på at barn synes den spennende. Jeg også veldig fornøyd med den ungdomsboka som jeg har skrevet, også fordi jeg har fått masse tilbakemeldinger fra ungdommer som synes den spennende. Så jeg egentlig ofte fornøyd med bøker som jeg skjønner at folk leser, og synes spennende å lese, og at det gir dem noe. Hvis du blir inspirert av noen til å skrive, hvem og hvorfor inspirerte de deg? Det ikke noe fast regel på det. Det ofte sånn når du skriver at plutselig så dukker det opp noe som du ikke skjønner hvorfor dukker opp i det hele tatt. Altså du forstår egentlig ikke hvorfor du så opptatt av det. Sånn som det hotellet der da. Hvorfor skulle jeg skrive om det? Aner ikke egentlig. Jeg har prøvd å forklare det litt. Altså Real Madrid, og de der badeballene, men det kunne jo vært noe helt annet jeg var opptatt av. Så det det som litt spennende med å være forfatter også, at du kan liksom ikke bare planlegge. Ting bare dukker opp, og så du i gang med noe, uten at du egentlig vet hvorfor. Hva den viktigste delen av å skrive en bok? Det aller viktigste at du ikke gir opp. Det aller viktigste at du fortsetter å skrive til boka så bra som du klarer å få den. For det Slottet for eksempel har vært sikkert 10-15 versjoner av Slottet før den ble ferdig, som ganske forskjellig fra sånn som det ble på slutten. Og alle de versjonene var dårligere enn sånn som det ble til slutt. Og derfor det jo faktisk noe som alle som skriver også. De elevene jeg har når jeg lærer, som jeg prøver å lære, de en tekst aldri ferdig når du har skrevet den liksom første gang.
Du må alltid lese den om igjen og forbedre den. Og prøve å skjønne hva tenker en annen person når den leser den teksten. Ikke sant? Hva ville jeg tenkt hvis jeg hadde fått den teksten her og ikke hadde skrevet den selv? Sånn prøver jeg å tenke når jeg leser. Da må jeg jobbe videre. Har du noen tips til hvordan du skriver en bok? Ja, akkurat sånn som jeg sa nå. Men du må ha noen til å lese det for deg, ikke sant? Du må ha, kanskje spørre en venn eller foreldre dine, hvis du er barn da, om å lese det og si hva de tenker om det. Ikke at de nødvendigvis skal si hvordan du skal gjøre det bedre, men det er veldig spennende å høre hva er det de ser i den teksten du har skrevet. For det kan være noe helt annet enn du tror teksten sier. Og da lærer du noe om hvordan teksten er da. Likte du å løse bøker da du var liten? Ble du løst for? Ja, det på, mora mi sier at jeg ble lest for, men jeg kan ikke huske det selv egentlig. Men jeg, jeg er jo eldst av fire barn, da. Så jeg har en følelse at jeg ikke ble så veldig mye lest for egentlig, fordi at jeg hadde jo tre yngre søsken, og de gikk ganske hardt for seg. Det var mye grining og hyling. Så jeg ble sikkert lest litt for, men jeg leste heller ikke noe særlig. Jeg kan faktisk ikke huske at jeg sitter og lest en bok når jeg var barn. Hvem favorittforfatteren din, og hvorfor? Jeg må ta barnebokfavorittforfattere, da. Og der er mine favorittforfattere er Astrid Lindgren. Har dere hørt om Astrid Lindgren? Har dere hørt om noen av de... Ja, Pippi Langstrømpe for eksempel er jo Pippi Langstrømpe. Pippi Langstrømpe. Også den andre favorittforfatteren min er Roald Dahl. Har dere hørt om han, eller? Ja. Er det noen som har noen eksempler på en bok av Roald Dahl? Du? Heksene. SVK. Matilda, dere kan jo alt. Har du enda flere? I hvert fall Danny og den store fasanjakten er i hvert fall riktig. Så, også må jeg jo si at mine døtre da, Harry Potter fantes ikke når jeg var liten, men jeg har jo da sett alle Harry Potter-filmene kanskje 100 ganger sammen med døtrene mine, og lest de og hørt de på norsk og engelsk på lydbok. Så jeg har på en måte, hjemme hos meg så går Harry Potter på lydbok hele tiden. Altså, døtrene mine går med hver sin telefon og hører på to forskjellige Harry Potter-bøker samtidig. Og jeg har jo blitt glad i det universet også. Jeg er jo ganske imponert over den fortellingen, må jeg si. Hva er din favorittbok, og hvorfor? Av barnebøker så må jeg nok si at det er Brødrene Løvehjerte av Astrid Lindgren. Hvilke bøker anbefaler du for 11- og 12-åringer? Ja, alle de bøkene som ble nevnt her nå er jo bra for 11-12-åringer, er det ikke det? Og hvis dere ikke har begynt å lese Harry Potter enda, så er det jo bare å begynne. Er det ikke det? Er det noen som ikke har lest Harry Potter her? Eller som ikke vet hvem det er? Da kan dere begynne etterpå, da. Nei, ok, men de som ikke er fan av fantasy, da. Da vil jeg anbefale Astrid Lindgren i stedet. For eksempel Emil. Det er kanskje litt lite. Rasmus Bordoffen, da. Har du noen hobbyer? Ja, det har jeg. Jeg har kiting som hobby, og det vet jeg at de driver masse med på Solastranda her, så jeg hadde faktisk tenkt å ta med kiting-utstyret mitt hit til Stavanger, men det ble litt mye å ta på flyet, så jeg droppet det. Synes du det er gøy å bli intervjuet og framføre ting? Ja, jeg synes det er gøy å møte lesere sånn at man er på samme sted. For da kan man jo snakke om bøkene og skjønne hva de har fått ut av å lese boka og så videre. Så det synes jeg er... Jeg blir veldig glad når jeg blir invitert på det. Kommer en bok nummer 2 av Slottet? Det har jeg faktisk vurdert. Jeg har skrevet en historie nummer 2. Men jeg har ikke begynt å skrive den enda. Det kan enn jeg gjør det. Mulig. Skal du skrive flere bøker?
Ja, det skal jeg. Men jeg vet ikke helt hva ennå. Så det siste spørsmålet. Holder du på å skrive noe nå, eller er det hemmelig? Eller kan du fortelle litt om det? Jeg holder på å skrive en diktbok. Vi har skrevet en diktbok før med en illustratør som har laget mange barnebøker, som heter Rune Markus. Og så har jeg lyst til å lage en ny sånn diktbok med sånne fine tegninger. Det tror jeg kanskje blir neste boka jeg skal lage. Da Bokbadet med Agnar Lirhus over. Tusen takk for at vi fikk intervjue deg, og tusen takk til alle andre som også hørte på. Vi likte boka Slottet kjempegodt. Vi gleder oss også til å lese de andre bøkene du kommer til å skrive for barn og unge. Takk for oss.